Ingrid Joyce heter jeg, generalsekretær i samarbeidsrådet for tros- og livssynssamfunn. Jeg tenker at jeg har like mye hatten som mandat å si entusiast i denne sammenhengen. I 2015, da mandat å si ble utgitt, så var det meg som tok initiativ til at vi oversatte norsk blant annet, og har liksom puslet litt med, den teksten i de årene. Og da har jeg et egentlig noe jeg ønsker at dere skal kommentere litt på, begge to. Biskop Thor, du sa jo at dette er et dokument, altså det er et dokument som er viktig for oss. Det berører oss alle sammen, men det er litt av det som er bra med det. Det sier jo nettopp det, at det snakker til alle mennesker, og at det peker på at alle har et ansvar. Samtidig som relativt klokkeklar på at det er politiske ledere og andre ledere som har det største hovedansvar. Bare sa blant annet, hva skal politikerne med denne makten hvis det eneste de vil bli husket for at de ikke brukte den når det var helt avgjørende? Og det er jo flere av oss som mener at det er. Og da har vi, da er det altså en spennende paragraf i Laudato Si som handler akkurat om dette med mammon. Som du også var inne på, biskop Thor. Jeg husker ikke akkurat hvordan det høres ut i den norske oversettelsen, men det snakker altså om at man er avhengig av en vekstavvikling, har vi nå endt opp med det nye opplaget, at vi kaller det det. Vi må ta til takke med, eller vi må på en måte innfinne oss med en vekstavvikling, spesielt i vår del av verden, for at andre steder skal kunne utvikle seg sunt. Når denne ble oversatt for noen år tilbake, så ble det oversatt til redusert vekst, og det er det mange har snakket om. Men poenget her er jo egentlig at paven snakker ikke om redusert vekst. Det er ikke det at denne grafen skal liksom gå forsiktig oppover, litt mer forsiktig oppover. Den skal rett og slett bygge, sant? Og det er et eller annet med at vi er nødt til å bytte ut det der økonomiske mantraer må byttes ut med noe annet. Da er det rett og slett to ting jeg ønsker. Det ene er at dere gjerne må reflektere litt rundt akkurat det, hvordan man kan få til akkurat den detroniseringen av mammon, akkurat vekst. Det er det ene, og det andre er, hva gjør vi helt konkret? Vi møtes jo flere ganger i året og har liksom de samme seminarene om at det er viktig å gjøre noe, men hva er det noe? Det hadde jeg likt å høre flere tanker. Skal samfunnsviteren svare først på dette spørsmålet? Ja, dere får ordet nå, så er det flere spørsmål. Jeg synes at det som fra mitt ståsted i forhold til hva som har skjedd i forbindelse med verdens prosjekt for bærekraftig utvikling, er at systemet selv har blitt like mye problemer som løsning. Så de beslutningssystemer, FN-systemet og konkurransedemokrati i seg selv har skapt en av de største vanskeligheter ved å bryte gjennom og klarer å få bukt med den utarming av den globale økologiske balanse som mer og mer er på det rene at vi må gjøre det. Så man kan, hvis alle dere som satt og så på Arendalsuke, for eksempel på TV, og så debatten mellom partilederne, da har du et klassisk eksempel av hvor problemet er. Fordi her står partilederne fram og argumenterer om hvem som har det beste løsning, om hvordan vi kan gjøre dette. Fra tid til annen så kommer de sammen og lager en kompakt som vi hadde tidligere, for 5-6 år siden. Vi hadde kompakt mellom alle partier unntatt Fremskrittspartiet om hvordan vi skulle virkelig sette miljø øverste på liste. Og så kom neste valg. Goodbye kompakt. Det ble splittet opp, tilbake til konkurranse mellom de forskjellige partier. Og det er det som Laudato Si gir som en mulighet, fordi Laudato Si bruker et begrep jeg selv brukte for 20 år siden, økologisk demokrati. Og økologisk demokrati fundert i en anerkjennelse av at det natursystemet i verden er i ferd med å rett og slett knekke sammen.
Og dette ikke snakk om hvem har den beste løsning av normale instrumenter for styring eller hva det Det gjelder en ny erkjennelse. Alle mennesker må skjære igjennom og ikke betrakte hverandre som representanter for sær interesser som vi må beskytte og så videre. Og det hele poenget med Laudato Si at den gir et nytt språk og et nytt perspektiv på dette. Og det helt klart, som ble sagt allerede, at mammon og kommersialiseringskonkurranse uten tvil den største hinder i å få fram den politiske vilje til å gjøre det. Dette innebærer ikke at det blir et autoritært system. Det innebærer at vi gir miljø, klima og så videre et prinsipielt overtak i styringssystemet. Så dette er et konstitusjonelt system, og det mange forskjellige måter man kan løse dette konstitusjonelt. Jeg vil bare fortsette litt på det, fordi hvis du spør da, hva har skjedd i Italia? Hvis nå Roma ligger i Italia, gjør ikke det, og paven sitter der, så ser en jo at det ikke lett å få gjennomslag politisk for alle de gode tankene, eller innenfor andre av den katolske verden heller. Det samme gjelder jo for så vidt for oss i en protestantisk tradisjon der vi har hatt innflytelse, så det ikke akkurat nødvendigvis en veldig vellykka greie, for eksempel i England da. Det som min gode venn Velby har skrevet om, han skrev, kommet med en bok i neste år som jeg nå har fått på anmeldet til vårt land, Reimagining Britain. Altså tenke nytt om Storbritannia. Hvordan skal vi få til det? Der gir han mange clues inn til politikerne på det, og overraskende mye opptatt av økonomi, som vi nesten ikke tør å snakke om i den norske kirkes sammenheng. Og de økonomiske ordningene og demokratiet, sånn som også du understreker. Men da tenker jeg, kirka bør bli, greier vi å oversette alle våre fine uttalelser, for de det mange nok av, så jeg ikke sikker om jeg vil være med på å skrive det på et opprop fra dette møtet. Men greier vi i praksis å snakke med en sånn måte at det skjer noe med impulser fra det kirkelige miljøet som har betydning for den mentale måten å tenke om samfunnet vårt på. Det synes jeg ikke vi har greid. Og der det en stor oppgave for oss som kirker fremover. Jeg tror også det å gape litt for høyt og tenke at vi skulle lage et manifest her i Brønn. Det hadde vært fint, men det har ikke forholdet. Et spørsmål. Jeg sitter i Møgedal og jobber litt med dette i Asker menighet, men det slo meg når Lønnebo startet her, så fortalte han og utfordret oss og sa at vi falt sammen på målstreken når det gjaldt kirken og miljø og klima. Selv var jeg midt oppe i det når kirkemøtet jobbet med forbruk og rettferd i 1996. Det var en veldig bevegelse i kirkemøtet da, men vi snublet på målstreken. Når vi tenker på Grundtvigkommisjonen, så greide jo de å på en måte si at det ikke så ille vi greier å fortsette med økonomisk vekst. Og det var på en måte den store bristen i den kommisjonen, som gjorde at man ikke har kunnet greie å komme videre med det harde realiteten på dette. Og da er jo mitt spørsmål nå, er vi gode nok, og det litt i tråd med hva Tor sa nå på slutten da. Altså, hvordan skaper man en bevegelse? Vi greide det ikke. Kirkemøtet, hjerter, banka, vi sendte ut liturgier om hvordan man skulle ha gudstjenester. Jeg går ut fra at innenfor andre religioner som vi nå ønsker å jobbe sammen med, det lignende erkjennelser. Hvordan bygger vi på hverandre i dette? For vi trenger den kraften som ungdommen har. De spør ikke hvilken merkelapp de har. De står og roper. Vi som troens folk da, i ulike religioner og sammenhenger, hvordan kan vi stå og rope sammen og ikke stadig komme med nye ideer? Jeg tror du god, du står på talerstolen, men hvordan refererer vi til hva vi hvor vi kommer fra, hva vi kanskje ikke fikk til? Det jo det som problemet da med alt dette med FN og ikke sant? Vi har massevis av språk, men ordene drukner handlingen totalt, og vi som kirkevis gjør et
annet språk enn politikkens språk. Da det på en måte det troens språk vi må være med å være sammen, og vi kan ikke stå alene, vi må stå sammen. Og det vil jeg veldig gjerne høre. Det vanskelig, vi vet det vanskelig på alle disse vanskelige sakene vi jobber om. Vi kan nevne andre ting hvor kirken må på en måte bevege seg nærmere politikken enn troen, men allikevel. Vi som trosfolk har vært litt med politikk også. Politikken må finne pragmatiske løsninger. Avveie det ene mot det andre. Troens språk kan faktisk si dette er veien, gå på den. Hvordan gjør vi det? Skal jeg begynne å si det var troens? Jeg har bare to kort, men veldig etter min mening dyp og poengtert. For det første så det som foregår, at man må få en overgang fra system, logikk og etikk, fra instrumentell politikk til personlig erkjennelsen av hva som egentlig utfordringen. Og det det som Greta Thunberg og de andre, og jeg ikke enig i at vår generasjon ikke har investering i dette, fordi 10 år, de fleste av oss i denne salen her i livet om 10 år, håper vi, og det det klimapanelen gir, 10 år før krisen virkelig kommer ut. Den andre poeng, så det en individuell endring i vårt perspektiv om hvordan vi håndterer disse sakene. Vi kan ikke fortsette å se på dem som en vanlig del av norsk politikk i velferdsstaten, rett og slett. Vi må gi miljøsaker prioritet i en konstitusjonell sammenheng. Og det er det, det kan gjøres. Alle demokratiske systemer prioriterer forskjellige ting. Så det ikke noe problem. Men den andre dette med dette begrepet om Guds begrep i Laudato Si. Det som paven gjør her er rett og slett helt genialt i den sammenheng. Han bare sier at la oss slutte å snakke om det Gud. Vi hadde en stor ateatisme-debatt her for 5 år siden. Mener, poenget er rett og slett at det guddommelige er naturens instinkt til livet. Og hvis man begynner å jobbe innenfor de forskjellige kirkesamfunn på det, og bare akseptere at vi behøver ikke fortsette med disse teologiske spissformuleringer og argumentere om ritualer og forskjellige ting. Jeg vet at det høres helt håpløst ut, men samtidig er det helt i tråd med de mest essensielle religiøse erkjennelser om hvem er Gud? Gud er impulset til livet, og det betyr økologisk håndtering. Ja, jeg tenker at jeg har prøvd å aldri snakke om Gud når jeg snakker om olje i Lofoten. Av to grunner. At det blir vanskelig å på en måte trekke den linje. Jeg greier å gjøre det, men hvis jeg skal begynne å forklare det, så blir det vanskelig for folk. Og for det andre, så det også en måte å bruke autoritær religiøs makt på. Hvis jeg påstår at jeg vet hva Gud vil, og folk oppfatter det sånn, så blir dette gærent. For så enkelt det ikke virkeligheten. Så derfor så har jeg tida alltid med, eller hatt veldig lite åndelig greie, men føler det at det henger ikke helt sammen. Og den største vanskeligheten har ikke nødvendigvis vært i det politiske rommet, men det har vært innad på min egen prekestol. Hvordan greier jeg å snakke om dette innenfor rammen av min religiøse overbevisning på en sånn måte at folk skjønner ordentlig hva jeg mener? Og da plutselig kom det til meg her når jeg satt og jobbet med Lukas 4, hvorfor jeg aldri egentlig snakket om jubelåret. Rope ut, altså det er konklusjonen på de 4-5 sårbarhets, menneskelig fellesskaps sårbarhet, så plutselig så kommer det som det siste elementet. Og det tenker jeg vi kan ta med oss. Referansen tilbake til en tradisjon som respekterer naturen på en sånn måte at det skal tjene fellesskapet vårt. Det er både sabbatsåret hvert 7. år, og det har vært 50. år som et jubelår, hvor vi redistribuerer alt. Og vi kan holde dette sammen og mikse det. Hvert eneste år burde det vært sånn. Og det burde komme fra kirka med sterk overvisning, sånn som ungdommen greier å få det til. Vi burde vært like tydelige i vår måte å snakke på og vår måte å fremtrå i det offentlige rom på som ungdommene det i dag. Dette må vi få til. Takk for gode innlegg. Det flere som ønsker spørsmål. Nå det sånn at
sista sessionen här idag ska ledas av vår biskop Jan Otto. Och det är möjligt att leverera frågor till han gör det gärna I skriftlig form med namn på så får han sortera lite. Så kan han leda en session och vi kan komma tillbaka till några frågeställningar som var uppe som är vanskliga att hantera som på direkt. Vi sträcker på benen I 5 minuter. Men det var bara google och så köp till fastebok. Dronning Mammon, det är gott för nästa års faste. Och så jag behövs dessa två men vi får det. Thank you.